Kjære studenter ved NTNU Fakultet for ingeniørvitenskap. Det er en stor glede for meg å holde en tale til dere i dag. Dere har gjort dere ferdig med 18-20 års skolegang, og det er faktisk nå en stor overgang til et nytt liv, hvor lærdommen skal benyttes og gjøre en innsats for samfunnet. Dere vil nå gå inn i en ny fase i livet, med forventninger, både egne og andres, om hus og bil, familie, sosial status og karriere. Jeg tror de fleste av dere kommer til å se tilbake på studenttida som en god periode i livet, selv om det ikke alltid er like greit å være student, med prestasjonskrav og mye jobbing. Friheten dere har hatt som studenter, er jeg sikker på at dere vil bli mer klar over etter hvert som tiden går. Det å få en jobb og begynne å utvikle en karriere er spennende. Det kan i mange tilfeller være tilfeldig hvor en får seg jobb, og det vil typisk ha stor betydning for hvor livet går hen etter studiene. NTNUs visjon, kunnskap for en bedre verden, er mer aktuelt enn noen gang før. Vi har alle et ansvar for å bidra til at den kunnskapen og kreativiteten vi har, kommer videre samfunnsutvikling til gode, og at vi bidrar til at samfunnsdebatten er kunnskapsbasert. NTNU har fire kjerneverdier: kreativ, konstruktiv, kritisk og respektfull. Det skal være lov å være kritisk, og det er viktig å være kritisk. Men samtidig må vi bidra konstruktivt til å finne gode og kreative løsninger, slik at vi hjelper til med å dra fellesskapet opp og frem. Jeg synes det er spesielt viktig å ta vare på menneskene vi har rundt oss, både privat og i jobb, med å være respektfull og omtenksom. Jeg vil oppfordre dere til å ta de her verdiene med på veien videre. Her ved NTNU så opplever jeg ofte at tidligere studenter kommer tilbake ved å ta kontakt på forskjellig vis. De er interessert i om den og den personen fortsatt jobber her, og hva som skjer i de ulike fagmiljøene. Andre tar kontakt for å spørre professoren om råd, eller å få utført forsknings- og utredningsoppgaver. Og noen tar kontakt for å iverksette prosjekt og hovedoppgaver i samarbeid med studentene. Det er veldig viktig for NTNU å ha kontakt med tidligere studenter. På forskjellig vis, og det er spesielt viktig for ingeniørutdanningen at den har en forankring i næringslivet og i forvaltningen, hvor mange av dere skal jobbe. Jeg vil oppfordre dere til å holde kontakten med NTNU. Det siste året og avslutningen av studieløpet for dere ble veldig spesiell, med mange covid-19-relaterte restriksjoner på aktiviteter i samfunnet generelt, og også ved NTNU. Det siste året har vi lært at vi mennesker er sårbare, måten samfunnet fungerer på er sårbart, og vi har fått bekreftet at vi mennesker fungerer best sammen. Jeg vil til slutt, på vegne av NTNU, både takke dere for innsatsen og ønske dere lykke til i tiden som kommer med yrkeskarriere, bidraget til samfunnet og alt det andre. Takk. Hei til dere studenter. Gratulerer med oppnådd bachelorgrad. Ta med deg kreativiteten og skapegleden fra TDL-programmet, og gå ut i verden og skap gode produkter. God sommer! Hey, congratulations, the graduate of the International RAMS Master Programs. You have done great jobs in NTNU, and I wish you have a very nice summer and a very bright future. Gratulerer med vel gjennomført sivilingeniørstudiet.
Ønsker dere lykke til videre i arbeidslivet, og husk på at den mest bærekraftige og grønne kilowattimen er den som ikke blir brukt. Ja, kjære bachelor byggingeniører, Rolf Edvard her. Bak meg så har jeg oversikt over den fenomenale jobben dere har gjort med bacheloroppgaven. Og sannelig min hatt, på veggen her så har jeg også bildet av avgangskullet deres. Da får jeg ønske dere bare lykke til videre. Og hvis det skulle passe sånn, så må dere komme innom, så skal dere få den fenomenale historien om kaktusen. Ha det bra, vi ses kanskje. Hei studenter, takk for innsatsen. Dere har jobbet bra. Lykke til! Ikke glem termodynamikkens første lov. Hello, masters of sustainable manufacturing, or soon to be. I'm just sending this greetings and wishing you a best possible summer. And for those of you who have not quite finished yet, hope to see you soon on campus. And for anyone, also somewhere on the internet. So in case you're wondering what to read this summer, I just wanted to give you a small tip also about a book called The Network Always Wins by Peter Hinson. Check it out if you're wondering what to read. Or just need some time off. I think it's quite useful. Okay, so adios, amigos. See you soon. Takk for følge her på NTNU, alle sammen. Jeg var i inngrep med mange av dere tilbake i 2017 som faglærer i mekanikk 1. Da bygde dere denne typen broer. Nå har det snart passert den broa som heter NTNU. Det skal gå i land på den andre siden. Og så skal dere ut i yrkeslivet. Takk for tida her på Gløshaugen, og lykke til videre alle sammen. Og så er det en spesiell hilsen til avgangskullet på bygg- og miljøteknikk nå i 2021. Nå skal dere fly ut den store verden som kylling. Lykke til videre, og husk, Hennes Majestet vil alltid ha dere under sine vinger. Å ta en master på NTNU, det en kjempestor prestasjon. Så klapp deg selv på skuldra nå, og ta en velfortjent hvil. Lykke til ut i verden med å bruke det som du har lært her. Og husk, du kommer fra NTNU. Ja, kjære avgangsstudenter. Da har tiden kommet. Nå har vi hatt 5 gode år sammen. Og så vil du kanskje si, ja, det siste halvannet året, det var kanskje ikke så mye å skryte av. Men uansett, tenker at vi etter omstendighetene har kommet brukbart ut av den situasjonen vi har vært i. Og jeg i hvert fall veldig stolt av den måten som dere har håndtert denne tiden på. Og når det er sagt, så tenker jeg da gjenstår for meg egentlig bare å si at nå kan det bare gå en vei. Og det er den veien her, nemlig opp. Og så håper jeg at de 5 gode årene som vi har hatt, at du vil ha glede av dem i mange, mange, mange år fremover. Lykke til fra Konstruksjonsteknikk. Kjære studenter, gratulerer med dagen. Mitt navn er Irene Rummelhoff, og jeg konserndirektør i Equinor, med ansvar for salg av olje, gass og kraft. Og ansvar for alle landanleggene våre, samt satsingen vår på karbonfangst og lagring og hydrogen. Utrolig stas at jeg får lov til å være med og markere denne viktige dagen sammen med dere. En dag med mange ulike følelser. Først og fremst stolthet over å ha fullført et krevende studie, men samtidig også litt tristhet over å forlate gode venner og en super studietid. Og sannsynligvis litt spenning i forhold til hva dere kommer til å møte i arbeidslivet. Det er ca. 30 år siden jeg var i deres sko, og jeg husker godt at jeg funderte på om jeg noen gang ville få bruk for fluidmekanikk og Fourier og Laplace-transformer i arbeidslivet. Og etter 30 år så kan jeg vel bekrefte at det ikke nødvendigvis. Men å lære om disse temaene var likevel en av de viktigste tingene jeg tok med meg fra NTH, som det heter den gangen. Nemlig evnen til å absorbere mye ny kunnskap på relativt kort tid.
For kunnskapsreisen slutter absolutt ikke når dere logger av i dag. Og for meg så har det aller kjekkeste med arbeidslivet vært muligheten du får for å lære hele veien nye ting. Og det slutter aldri, selv ikke etter 30 år. I disse dager så bruker jeg for eksempel mye tid på å lære om så ulike temaer som det brasilianske kraftmarkedet og tilbakeslagsventiler på dampturbiner. Skal jeg gi dere ett godt råd, så er det å møte arbeidslivet med nysgjerrighet og lærevilje. Gjør dere det, så vil det bli lagt merke til, og dere vil garantert få en mye mer spennende arbeidsdag enn de som ikke gjør det. Som ingeniørstudent da, kan jeg nesten ikke tenke meg en kjekkere tid å gå ut i arbeidslivet enn akkurat nå. Vi lever i en tid med store utfordringer som skal løses, men også nye muligheter som skal skapes. Selv kommer jeg fra energisektoren, og vi skal levere mer energi til en voksende befolkning fremover, men samtidig så må vi løse klimautfordringen. Olje og gass vil fortsette å spille en viktig rolle i energimiksen i flere tiår fremover. Men etterspørselen må ned, produksjonen må bli mer karboneffektiv, og miljøpåvirkningen fra forbruk må bli mindre. Og så må vi jobbe med alternativer. Vi må flytte grenser. Derfor bygger vi i Equinor både verdens største flytende havturbin og verdens største havvindspark. Men skal vi og verden imidlertid nå målene om klimaneutralitet i 2050, så holder det ikke å bare dekarbonisere energisektoren. Vi må faktisk dekarbonisere alle industrielle prosesser, som for eksempel stål, aluminiumsproduksjon og sementproduksjon. Vi tror at karbonfangst og lagring og hydrogen blir helt essensielt i den forbindelse. Og vi jobber med politikere, partnere, akademier for å få dette på plass. Vi i Equinor, vi ønsker å lede an i energiomstillingen. Det betyr at vi er helt avhengige av å få inn engasjerte, dyktige og lærevillige medarbeidere som kan hjelpe oss med å løse de utfordringene vi står overfor. Til slutt så vil jeg ønske dere velkommen i arbeidslivet og en stor lykke til. Det har vært 5 veldig fine år. Altså, studiet er jo konge bygd opp. Så jeg har kost meg både faglig og sosialt. Når man er i en by med kanskje ikke så mye familie for mange, så blir jo studiekammeratene på en måte det nærmeste man har. Veldig sånn godt og trygt å kjenne på. Og at man går gjennom så mye hardt sammen. Så alle hater liksom litt livet sammen, og da blir man ekstra gode venner. Ja. Så når du står på som verst, da, det er jo også de tider du er mest fornøyd med å ha kommet deg gjennom. Da. Jo verre ting er, jo bedre blir historien i etterkant. Endelig. Vært nå i vannet grunnstoff som separert meg fra alle andre. Hva skal jeg si til det? Det er ikke noe jeg kan gjøre noe med. Følt meg som fremmed rase, kjørt kamikaze, kase samme Fikkert jeg sa det. Touché. Hei, verden, jeg har ingen plan B. Skru.
skal være meg selv. Så må jeg bære meg selv.